Takk, president. Det blir sagt i debatten her at Arbeiderpartiet og Senterpartiet skiller lag i denne saken her, og det er jo helt riktig, fordi at vi setter oss på pasientens side, mens Arbeiderpartiet og Senterpartiet setter seg på systemets side. Og det bærer også debatten preg av, fordi at fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet så snakkes det veldig lite om pasienten sine behov. Det snakkes mest om hva som er systemet sine behov, de regionale helseforetakene, sykehusdirektører, veldig lite om pasienten. Og det er faktisk sånn at vi også skiller lag når vi snakker om forskjeller i helsetjenesten. Fordi før vi innførte fritt behandlingsvalg, så var jo det sånn at folk ikke bare kunne velge det privat akkurat som de ville. De måtte enten ha tjukk lommebok, eller så måtte de gå til det offentlige. Når vi fikk fritt behandlingsvalg, så kunne hvem som helst, uavhengig av størrelse på lommeboka, og benytte de private helsetilbudene. Når de nå avvikler fritt behandlingsvalg, så retter han opp igjen de klasseskillene som Høyre fjernet med å innføre med fritt behandlingsvalg. Nå vil Arbeiderpartiet og Senterpartiet at det igjen skal være lommeboka sin størrelse som bestemmer hvem som skal få hvilket helsetilbud. Og det skapes usikkerhet for pasienten når dette blir avviklet. Det ble så utrolig godt illustrert her i replikkordskiftet med statsråden i stad. For når representanter fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet snakker om ledig kapasitet i sykehusene, så kan de ikke svare på hvorfor det fortsatt da er helsekø. Og det viser tydelig at en ikke har en god nok plan for dette, og det henger ikke sammen. Så snakker han om at det er sykehusene som taper penger. Det er jo pasientene som taper på det her, for det er pasientene som må stå i helsekø. Så hører jeg ordet fri etableringsrett brukes i salen her. Det er jo ikke riktig. Det høres ut som det er tatt ut fra et retorikknotat som Arbeiderpartiet har skrevet på forkant av debatten. For det er ikke sånn at hvem som helst kan etablere seg i helsetjenesten. Fritt behandlingsvalg, det betyr at du har kvalitetskrav du må innfri fra det offentlige, og at du blir henvendt fra det offentlige for å få behandling. Så fri etableringsrett er det ikke når det er snakk om helse- og omsorgstjenesten. Høyre vil ta alle gode krefter i bruk til pasienten sitt beste. Og når Senterpartiet og Arbeiderpartiet legger premisset om at jo mer penger sykehusene får, jo bedre tjenester for pasientene, så er ikke det riktig. For det første så har mennesker ulike behov. For det andre så kan ikke det offentlige alene tilby det mangfoldet som er, for eksempel for pasienter som sliter med rus og psykisk helse, og som har ulike behov. Så Høyre sikrer pasienten retten til å velge annerledes, uavhengig av lommebok. Med Arbeiderpartiet og Senterpartiet så er det igjen lommeboka som skal bestemme hvilken aktør du kan velge innenfor helsetjenesten.